Det er mange som ikke er klar over at det finnes fattige folk i Norge. Jeg tror det var 322 i dag. De som har lite, de har økt litt de siste årene. Men jo, hvem er de rike folka? Ja, jeg mener vi bør skatte mindre. Forskjellene har økt uansett hvem som har styrt i Norge. De sier slapp av brud, penger er ikke alt. Men jeg har masse shit som jeg må få betalt. De sier slapp av brud, man ber ikke alt. Men det er vinter, trenger varme da det er kaldt. De sier slapp av brud, penger er ikke alt. Men jeg har masse shit som jeg må få betalt. De sier slapp av brud, man ber ikke alt. Men det er vinter, trenger varme da det er kaldt. De sier slapp av brud, penger er ikke alt. Alright. Forskjells-Norge. Da har vi vært ute, snakket litt om forskjeller i Norge. Kanskje sett det med våre egne øyne. Hva har dere observert? Hvilke forskjeller finnes det ute i samfunnet? Det er mange forskjellige forskjeller, da. Hva folk har på seg. Ja. Det er forskjellig. Hva folk hører på. Hva folk ser på. Hvordan folk ser ut. Ja. Hva slags hobbyer folk driver med. Hvilke interesser de har. Men det er jo nice. Ikke sant? Jeg liker at folk er forskjellige, fordi sånn, hvis alle hadde vært som meg, så hadde ingen sett på hockey. Riktig. Hva hadde hockeyspilleren gjort da? Det er sant. Det er bra at det er forskjeller, for det gir samfunnet mangfold. Men sånn som vi skal se i denne episoden, så er det jo de økonomiske forskjellene som er verst, som er litt høyere enn det vi skulle ønske at de var. Noen av de som virkelig merker forskjellene i Norge er jo de som har minst. Det er mange som ikke er klar over at det finnes fattige folk i Norge. Så vi dro til et sted som heter Fattighuset, for å finne ut av hva som egentlig skjer der, og prate med en kar som jobber der, eller driver det. Så hva er det som skjer på Fattighuset her? For tiden, på grunn av korona, så gjør vi ikke så veldig mye mer enn å dele ut mat. Da deler vi ut ferdigpakte poser i inngangsdøra. Vi har pleid å ha mange på ulike formaktiviteter, som vi håper å kunne begynne igjen med. Vi har en del minstepensjonister, vi har småbarnsforeldre med anstrengt økonomi, mennesker med dårlige arbeidskontrakter. Selvfølgelig har vi sannsynligvis noen papirløse gjeldsoffere. Mange ulike grunner, egentlig. Hvor mange folk er innom i løpet av en dag eller uke? I disse koronatider så er det jo bare matutdeling vi driver med, og det gjør vi 2 ganger i uka. Og det varierer med mellom 300 og 500 per gang. Jeg tror det var 322 i dag. Det med lavinntekt, som vi kaller det, de som har lite sammenlignet med alle andre i befolkningen, de har økt litt de siste årene. Kanskje spesielt blant barn, men også blant ungdom så har det økt litt. Og da vet vi også at ungdom, sånn i alderen 15-25 cirka, er en gruppe som er ganske utsatt for det å ha lav inntekt. De som har lite, de opplever stress. De opplever at de er mindre verdt. Enten har de på forhånd, eller så får de ofte dårligere helse. Og dårlig helse er jo, det er ikke bare dårlig for den som har dårlig helse, det koster jo også samfunnet mye. Ja. Er det noe som er dyrt, så er det folk på sykehus og inn på psykiatriske institusjoner, eller i fengsel, det er også fryktelig dyrt. Jeg føler nå som korona har vært, så blir jo forskjellene mye større enn det det har vært før. Man ser jo veldig godt hvem som klarer seg bra, hvem som ikke klarer seg bra. Det er jo, korona har gjort forskjellene mye større enn det, og mye synligere enn det det var før. Men nå har vi jo sett at det finnes fattigdom i Norge, faktisk. Men det som er problemet er at det samtidig finnes noen, eller mange, med ekstrem rikdom.
Why you upset like Cinderella teens? You should see the things I fit inside these denim jeans. I can't associate with y'all, this shit like ketamine. Been on one, been on two, been on everything. Bitch, I'm with my gang, with my squad. What the fuck you want? Soapy rolling gas, I can't hang. Bitch, I'm fucking gone. I got people down from the jump. Better know your bones. Men jo, hvem de rike folka? Hvem de liksom? Jeg ser dem ikke, føler jeg. Sånn, faen, jeg ser aldri Bentley's og sånn. Men det fordi de går ikke rundt og flasher rikdommen deres heller. Men det folk som for eksempel han Tom, som eier masse hoteller. Det som han der Gustav Witzøe, som er 27 år gammel, men Norges rikeste likevel. Det er sjukt. Du har ikke jobbet engang, og så har du plutselig Norges rikeste. Hvordan? Og det fordi alt, han har jo arvet alt sammen fra faren sin, som drev med laksoppdrett. Oh, ja, ja, han tjener på laks. Han tjener laks på laks. Han tjener laks på laks. En person eller en familie skal få lov til å bare sitte og tjene seg rike på norsk naturressurs, som egentlig tilhører den norske befolkningen. Ja. Kan vi ikke argumentere for at egentlig så burde vi få pengene fra laksen, fordi laks er omega-3, omega-3 er olje, og vi er jo oljen, så sånn. Hva? Jeg dør av det. Det er sykt at noen kan sitte på så mye penger, så er det noen som ikke har penger til mat engang. Mm. Det gir null mening. Mm. Det burde ikke være sånn, men det har jo blitt sånn. Og veldig hvorfor mange... Hvorfor har det blitt sånn? Ja, hvorfor det har blitt sånn. I hvert fall det han, jeg snakket med Steinar, han sa at liksom forskjellene var ikke så store, helt til liksom aksjer og sånn kapitalgreier ble en greie. Riktig. Og så fort folk fikk mye penger og begynte å investere i aksjer og sånn, så ble mye penger til mer penger. Mm. Så de som hadde mye penger, de fikk bare mer og mer og mer og mer på den måten. Vi hadde en veldig god periode for 40-50 år siden, hvor vi ble jamnere og jamnere. Det varte helt fram til ca. 1980. Og så fra mellom 1980 og 1990, så ble det vanlig å kjøpe aksjer og investere i aksjer. Flere og flere mennesker kjøpte og investerte i aksjer og tjente penger på det, slik at en større del av alle inntektene i samfunnet består nå av det vi kaller kapitalinntekter, altså du tjener penger på pengene dine, rett og slett. Altså sånn i utgangspunktet så tenker jeg at liksom, eller før i hvert fall, så tenkte jeg ikke så mye over forskjeller, fordi jeg var sånn, selvfølgelig skal det være forskjeller. Noen folk jobber hardere og tjener mer, noen folk jobber mindre og tjener mindre. Men jeg føler at jo eldre jeg blir, og jo mer jeg liksom begynner å se på mennesker som en stor familie, og liksom at vi faktisk er her sammen og samarbeider, så gir det mindre mening at noen skal være dritrike, mens noen har veldig lite. Sånn, det blir, den ujevnheten der, den liker jeg ikke lenger. Folk går til fattighuset for å få mat mens de er i arbeid. Sånn, jeg synes ikke vi burde ha sånne forskjeller. Jeg synes ikke det er rettferdig i det hele tatt, egentlig. Nei. Men i hvert fall ikke på... Og det er heller ikke rettferdig at en kar skal bare... En 15-åring skal bli Norges rikeste kar over natta, fordi faren hans bare videreførte formuen sin. Og så går det bare sånn her videre fra familie til familie til familie. Og da bare vedlikholder vi de samme forskjellene, sånn at de som ikke har noe, de klarer jo ikke å komme seg ut av det uten hjelp. Mm. Og de som har, de vil jo ikke dele, så de bare holder det i familien sin. Mm. Så da bare vokser vi opp med bare økende forskjeller. Mm. Ja, det er trist, fordi mye av de pengene, som sagt, de blir jo ikke brukt. De bare ligger i aksjer, og de bare ligger der. De bare ligger i banker og sånn. Og bare blir større og større og større og større. Men det er sånn, faen, penger burde jo være der ute og... Gjøre skitt. Ja, gjøre skitt liksom. La folk få penger så de kan bruke penger, så de folk som får de pengene kan bruke penger på andre ting. Så at vi kan kaste penger frem og tilbake. Wow. Hvorfor faen skal en lærer skatte mer enn en eller annen oljesjeik, norsk oljesjeik? Altså, jeg dør. La oss si lærere da. En fjerdedel, tenk 25% lærere betaler 25%. Ja, lærere skal liksom educate the young people, og lærere er så viktige i samfunnet. Det som er åpenbart er jo at det er ekstremt store forskjeller på eller ekstremt økonomiske forskjeller i landet. Men spørsmålet er, hva kan vi gjøre nå for å endre det? Hva kan vi gjøre for å jevne ut den forskjellen?
De kommer vel til å fortsette sånn med mindre noe skjer? Ja, det har jo innimellom så har det vært regjeringer som har prøvd å forhindre at det vokste mer. Mm. Og det kan man få til på to måter. Det ene er selvfølgelig å skattlegge de som tjener mye mer. Mer skatt på inntekt og mer på formue. Det går an å gjøre. Og det andre er jo å sørge for at de som ikke har muligheten til å jobbe, som har dårlig helse og blir uføre, faller utenfor for en periode, at da har du et godt velferdssystem. Fordi det ene er jo som skatte mer, bla, bla, bla. Mm. Men høyresiden mener at det er ikke nødvendig å skatte mer. Mm. Du kan bare la markedet finne ut av det selv, mm. Så bare la bedriftene holde på, fordi supply and demand vil løse seg selv, liksom. Men altså, vi har alle spilt Monopol. Vi vet jo at det funker jo ikke hvis alle bare tar litt her og tar litt der og gjør som de vil, at markedet bare er helt åpent. Mm. Det kommer jo bare til en... Alt ender opp hos én? Ja, det kommer til å være én person som sitter igjen med alt til slutt. Og så er alle de andre broke. Det er jo det som skjer. Monopol. Ja, så man må jo ha reguleringer. Det har jo vært en del forskning som har vist at det er skadelig for samfunnsøkonomien som helhet hvis det er veldig mange som er fattige eller har lite inntekt. Den mest effektive måten å få sirkulasjonen i penger igjen, det er jo å gi penger til de som har minst. Enten ved at skattene blir lavere for dem, eller ved at trygdene blir høyere. De vil jo igjen bare bruke pengene på ting, så de kommer tilbake. De setter ikke penger i banken, de bruker det. Disse tiltakene handler jo om å omfordele pengene, sånn at, som for eksempel skatt gjør da, at man tar fra de rike og gir til de fattige, eller de som har mer behov. Robin Hood. Ikke sant? Litt Robin Hood-opplegg. Men spørsmålet er, okay, så hvis man tar pengene fra de rike, nøyaktig, hva er det man bruker det til som går til de fattige? Og hvem er det de går til? Det går ikke bare til de fattige, det går jo til de rike da. Hvis du betaler skatt som en rik person, så skal du fortsatt ikke betale mer når du går til sykehuset. Mm. Ja, sånn. Altså, skatt er jo til gode for alle i samfunnet. Du, folk som skader seg i USA, jeg kjenner jo ingen, men jeg har lest at folk ber jo folk ikke ringe ambulansen, fordi nei, jeg har ikke råd til det. Yeah. Så ikke ring dem, bare la meg, vi fikser det selv, liksom. Bare ta hulker til. Mister tåa di, bare la den være. Bare gi meg plaster. Jeg har ikke råd til å få på tåa alene. Ja. Hvilket politisk parti burde jeg stemme på hvis jeg ønsker mindre forskjeller? Ja, da er det veldig tydelig at det er de partiene som står til venstre for Arbeiderpartiet som er mest radikale og går innenfor de sterkeste omfordelingstiltakene. Og så også Arbeiderpartiet går innenfor en viss omfordeling gjennom skatteøkninger for de rike blant annet. Og så er de andre partiene lite opptatt av dette. Særlig Fremskrittspartiet og... De er lite opptatt av det? Lite opptatt av en jævnere fordeling. Det viktige er at det er ikke noe problem at folk er rike i Norge. Det er ikke noe problem at folk klarer å skape næring og arbeidsplass for seg selv. Og det er ikke noe problem at folk har god inntjening på dette. Utfordringen er de som da ikke har gode forhold. Og det er jobb nummer én i så måte er å egentlig utdanne befolkningen og sørge for at folk kommer i arbeid. For det er arbeid som gjør at du tjener bedre enn hvis du er på sosiale velferdsordninger. Aller viktigste, skatt. Beskatning er viktig. Vi mener at to av ti i Norge i dag betaler for lite skatt. Og vi mener at de 8 av 10 er de som skal betale mindre, og at 2 av 10 må betale mer. Hvem er de 2 av 10, og hvem er de 8 av 10? De som tjener mest og tjener minst, og har mest formue. Okay. Ja. Og sørge for at vi har mer til fellesskapet gjennom en høyere inntektsskatt for de som tjener mest, og at de som tjener minst får mer penger tilbake igjen ved at de får lavere inntektsskatt. Men også at vi ønsker en arveavgift på de største formuene, sånn at ikke, det skal være sånn at man kan arve veldig mye penger. Ja, vi er for en skatt på arv, og det er fordi at hvis du skal få forskjellene ned i Norge, så... må du skattlegge de som har mest mer. Hovedgrunnen til at ulikheten øker i Norge er at de rikeste drar ifra. Og de drar ganske kraftig ifra også. Så det som har skjedd i Norge de siste årene er at... Et eksempel på hvor kraftig de drar ifra. Vi har for eksempel faktisk noe større ulikhet i formue i Norge enn de har i Storbritannia. Og det skulle de ikke tro, sant? Det er sånn at
Og det er rett og slett fordi at i dag, hvis du ser på de rikeste i Norge i dag, så er det veldig, veldig mange av de som har arvet den formuen, ikke skapt den selv. Og det betyr at du får dynastier, du får veldig mye, ikke bare penger, men veldig mye makt over samfunnet som går i arv. Og det er, ikke, altså det er mange som synes vårt forslag om det er kontroversielt, og det er upopulært og enkelt og sånn, men hvis du faktisk mener alvor med å få forskjellene, så må vi tørre å gjøre sånne ting. For ellers så kommer det der bare til å fortsette og fortsette og fortsette. Vi mener at skal man forhindre ulikhet, må man gi alle de samme mulighetene. Alle skal ikke være like, alle skal ikke jobbe med det samme, men man må ha samme mulighetene til å velge utdanning man vil, og en rekke andre tjenester i samfunnet. Og vi bekjemper ikke fattigdom ved å bekjempe rikdom, vi bekjemper fattigdom ved å gi flere bedre muligheter. Der er skolegang ekstremt viktig, men også at man ikke har et skattesystem som skatter folk ihjel, og som gjør det vanskeligere å leve og skape nye verdier, eller som gjør det vanskeligere for bedrifter og gründere å starte nye arbeidsplasser. Ja, jeg mener vi bør skatte mindre, fordi folk fortjener å sitte igjen med mer av sine hardt tjente penger. Det hjelper også folk å få en bedre livsstandard og få et bedre liv. Samtidig så er det også bra for næringslivet hvis de kan sitte igjen med mer av sine penger, slik at de kan reinvestere i nye arbeidsplasser og nye prosjekter. Altså forskjellene har økt uansett hvem som har styrt i Norge. Det har økt om når det økte da det var de rødgrønne som styrte. Det øker mye mer, mye raskere med dagens regjering. Og det som skjer er at de på toppen, de får alltid peke på, mens resten og vanlige folks problemer, det overses. Så samtidig som at vi har fått rekord i antall milliardærer, så har vi også rekord i antall barn som vokser opp i familier med lav inntekt. Mm. Og det er det som handler om Forskjells-Norge. Og det er det vi vil gjøre noe med, at vi vil sørge for at de på toppen, de som har millioninntekter og milliardformuer, de skal skatte mer. Vi kan faktisk få inn ikke sant, ulike typer skatter da, som vi vil ha. Aksjeutbytte, selskapsskatt, liksom. mange typer skatter. Formuesskatt, ikke minst. Hva med arveavgift? Vi vil ha noe som vi kaller dynastiskatt, som handler om at hvis du arver mer enn 5 millioner, så skal det liksom gå gradvis, så skal man skatte. Og med vår skattepolitikk så er det snakk om typ arveskatt, da, som det heter arveavgift, eller ja. Whatever. Så er det snakk om, hva var det? 600-700 mennesker som kommer til å betale inn. Men da får man inn milliarder, ikke sant? Forskjellen er kanskje at en på venstre sida da, vil være veldig opptatt av, ok, det er noen som er rike, det er det jo, vi må ta mer penger av de. Jeg også skal ta penger fra de, altså, for de skal betale skatt og sånn, men jeg er mer opptatt av, ok, det er noen som er fattige, har dårlig råd, har for dårlig skole, ikke får tilgang til barnehage, har for dårlig helsevesen, det er der vi må hjelpe. Ja, men kan vi ikke bare ta penger fra de rike og gi til de fattige? Sånn. Jo, det gjør vi jo i og for seg også. Altså, de rike betaler jo mye mer, jevnt over betaler mer skatt enn de som har dårlig råd. Ja. Men det er jo også sånn at vi vil jo også ha et samfunn hvor de som jobber hardt, starter en bedrift, får til noe. Ja, de skal betale mer skatt enn en som jobber som barnehageassistent. Men det er jo bra det også, at du kan lykkes å få til noe i et samfunn. Så, hva har vi kommet frem til? Ok, så først og fremst, så det er forskjeller i Norge. Mm. Selv om de kanskje ikke er like store som de er i andre land, mm. eller kanskje de ikke er så veldig synlige, mm. så er det forskjeller, og de har økt siden i hvert fall 2006. Mm. Og noen ganger er de veldig synlige også. Mm. Mm. Og spesielt nå i koronatidene så føler jeg at forskjellene har blitt mye mer synligere enn det de var før. Folk tenker mye mer over hvem som er rik og hvem som er fattig. Ja. Og alle politikerne vi snakket med sa jo at vi faktisk ikke har like muligheter i Norge. At alle i Norge har ikke de samme mulighetene. Og nå vet vi hvor vi står om dette spørsmålet egentlig, om Forskjells-Norge. Spørsmålet er, hvor står du? Tenker du at vi bør ha et fritt marked som regulerer seg selv, og som utjevner forskjellen av seg selv? Eller skal vi ha en sterk stat som regulerer og fordeler mer rettferdig? Finn ut hvor du står, ta stilling til det, og bruk stemmeretten din. Takk for at du har sett på Ubestemt. Nå er vi bestemt, fordi vi har stemt. Jeg er Hershey. Jeg er Aram. Og jeg er Marit Kasvare. Hei! I'm sorry, baby, I don't mean to be rude. Yeah, I'm just a little
these dudes. Okay, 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 they riding waves, me, I'm up on a cruise. Yeah, yeah, you feel like me, then you got nothing to prove. I see them trying, trying to do what I